Martin Hermansen. Doktor Hansen? Og Hermansen? Der har vi jo ventet. Ja, er det du som du skal besøke broren din? Ja. Dere er jo som to dråper vann. Ja, det har jeg ikke hørt før. Ja, det er jo veldig viktig å ikke forveksle dere. Så jeg tror du skal få den lappen her, jeg. Best at du har en sånn gjestelapp. Super. Skal vi gå inn? Ja. Ja. Ja, du kan jo trygt se at vi har mye å gjøre her. Ja. Nei, som du forstår så er det ikke, ofte vi får besøk her da. Og ofte ikke det helt tatt. Hva slags pasienter er det som er her oppe? Nei, det er alt fra litt mentalt syke og ja, det er forskjellige problemer. Jeg kan trygt se det. Hva kommer alle skadene av? Skadene? Det er jo blitt en del kaos her etter statskuppen i fjor, og ja, så du vet. Med halv stab og dobbelt så mange pasienter, så er det ikke rart at vi føler at vi tar oss litt for mye vann over hodet av og til. Jeg står her, så kan han ikke skade deg. Er du sikker på det? Ja, ser du ikke det? Han er jo fastbundet. Han ser jævla sinnet ut. Og så ser du jo, ja, som sagt, statskutt, flere pasienter. Dr. Hansen. Ja? Det er en kode 8. Ja, ok. Jeg må nesten løpe. Bare gå opp trappa her, så tar du første til høyre. Alene? Ja, men det går helt fint, vet du. Det er bare å... Det klarer du. Jeg må nesten løpe, jeg. Ok. Hallo? Kristoffer? Hullister? Vet du for... Festepinner? Stikkholdere?
ingenting som funker på dette stedet lenger. Det er liksom bare kaos overalt. Herregud. Blir man slått ned og... Hva faen? Hallo? Er det noen der? Hallo? Hallo? Er det noen der?